Velkommen til Skins TV. Jeg er the host and most with small. Og med venstre side, co-host som alltid, Nils med Skins! Yeah! Ah! Yeah. Får vi gjøre noe lyd, eller blå? Yeah! Yeah. Crazy battle kicking. På min venstre hånd, norsk rapplegende sin Negative Kids, Spellemannsprisvinner Zubon! Yeah! På min høyre, Thunder Bricks, one and only, Hayuke! Cointossen er gjort. Cass valgte... Cass valgte å vinne. Yeah! Sånn var det. Da er vi i gang. Kjør på. Jeg treffer Hayuken min, Hayuken! Bitch, you don't die puking! Choker, for at du choker ditt eget spy og korsfester deg i din egen by. Du har vært døv, tristere enn barnedød, sleik pavens høl. Jeg banker nerds, kikker ass til i pisseblod. Du har mer pinglet enn smørfest enn min tirissimo. Slupp av faen! Forresten i skranglebein-batteren innrømte du at du ble pult av han. Ja. Mange har lagt disses til musikken min, men tror du noen av dem har sagt opp i trynet mitt? Jeg banger og morter på bitches. Hayuken, han jukker på bischer. Du er den illeluktende karen, siltynne, sytende, grinerunkende faen. Gå og svøm med delfiner. Kenneth, du vet jeg har banget flere bitches enn du har gjort i dagdrømmene dine. Du vil ha beef? Jeg stopper en kjærlighetssaus-kebab så langt opp i fittar i du blir gravid. Jeg står her dum, dør, blind, inhabil, invalid. Stinkfist og kickfucker, bitchari. Pedor banger kidden din. Det syker deg ut. Du later som om du ikke hørte det. Det bitcher deg ut. Du gjør ikke en dritt mer. Du driter deg ut. Når de putter pikken inn i hans, ser den lille kroppen hans bier seg ut. Yeah! Da du bodde på Kolbotn, solgte du vafler i kirka. Gikk med avisa. Jeg var på Kolbotn og besøkte mora di og spiste pizza. Slikka fista, beit jeg titsa. Purta pissa i fitta. Det likte jeg. Men du likte ikke pizza. Jeg drar ut foster av kona di, drar ut innvollen og etter det. Tømrer for blod og drekker det. Fiser i hudrestene så sønnen min har en ny gassballong å leke med. Jeg knuser høyre hit, prøver å dytte inn 2 kilo navlelo, 2 hestesko. De personlige tekstene dine er like spennende som flasssjampo og bestemors neseblod. Jeg har mye møkk mellom tæra, kliner i trynet ditt og greier. Stikker ut i stygge øyene dine med en kniv jeg lagde av superlim og min egen nyresteine. Intakt som skrev den linja der. Jeg bare kødda. Cass motherfucka! Heter egentlig Geir motherfucka. Jeg tenkte, ok. Så jeg sier som en nordlending som kjenner deg igjen og ikke kan si her. Ok. Siden jeg ikke kan frydes lenger av at du kaster opp med abstinenser, kaldsvetter, gafletabletter, livredd for HIV-tester, suger kuk for matrester. Sær! Faen er det mer, da? Du blir drept på scenen som han du ligner på fra Pantera. Rest in peace, Dimebag. Salvador Dali wannabe. Du er på samme tegnenivå som nyfødte datteren min, emo-klovn. På Dør Lykkelig-videoen hadde du kjole, sminke og BH på. Need I say more? Du er så gay biometro, og du får no-school-hiphoppen til å virke hetero. La oss snakke om nøttepåleggbildene på faceren. Som du smiler før du smører deg opp. Ta bishari av face-raperen, Kenneth Holt, syke faen. Da armløse kompisen hans trengte hjelp for å pisse, gikk det bra. Kenneth Holt, pikken hans. Patetisk, fucking syntetisk. Freestyler like bra som jeg snakker kinesisk. Hopper rundt som en wallaby. Choker og rubber hendene sammen som en Birdman wannabe. Fra deg vil jeg ikke høre en dritt. Jeg vil heller få tabasco sprøyta inn i øyet mitt. Jeg skal ikke sende kloer på deg. Jeg slår deg så hardt. Fisten kommer ut av bakhuet på deg. Gjennom Iron Man-maska di. På barneskolen hadde jeg bolja fra rassafflaska og matpakka di. Yeah!
fall slutte å svelge sperm. Du sa jeg var gay. Fuck mora di. Jeg pult faren din. Eit. Cass bodde en sokk i leilighet. Fått nye sokker og greier. Nye skivari, faen meg en rotten greie. Jeg lo så jeg pisset på meg. Bra, jeg hadde på dobbelt vokste med deg. Problemet, skiva. Fette rakkeren. Faen, akkurat opp på makene, så jeg kastet han etter at jeg ripet han med et knust trekspill og en kiraft han. Motherfuckeren sluttet med cola for å gå solo. Han er dust, han! Skivare fungerte bra som speil. Jeg skulle barbere meg med fittehøveren til mutteren. Så skulle hun promotere dritten. Sunn, rusfri, fleksemuskler, baris. Alle syntes det var kulere når kun spiste Grandis, hadde hengepuper og var narkis. Så sto han der med barberblad, da han fucka skivablei, slakta i dagblad, fitte, stakas lille. Så da med tårer i de store Bambi-øya sine. Etter 6 år og samme psykolog som meg, så er han klar for comeback. Ingen er klare for mer offbeat-rap og snøvlete, åndsvake åndsverk. Gi! Takk! En kjef! Han er så... Før jeg despero nokker han, får han sikkert pissflekker i bokseren. Stomper han! Han tøkker sin dritt! Kenneth, jeg tar tak i deg og tørker meg i rava med livet ditt. Jeg slår han ned! Tar tak i beina på han som står ved siden av deg, svinger og slår deg, men! Nei, vet du hva, jeg snakker fucker deg fysisk opp. Men putt den i samme hus som meg. Hei, jeg skal gi deg psykisk vold. Ton of bricks, bend cowards. Jeg får deg til å shit enough bricks til å gjennombygge Twin Towers. Du spytter billige kopier av dritt jeg har sagt før. Med ditt mursteinsforma rassføl. Hørte du ville betale meg for å lage en track med deg? Men jeg kan vedde sjelen min på at du angrer på at du battlet meg. Yeah. Cass dro på aliens. Han hadde testet alt av dop, så jeg skjønner den. Så når det ble bortført, så datet han kun små grønne menn. Så løper han rundt naken og skriker. Ingen tro på meg. Alle er gale. Se et stort moderskip! Det var egentlig bare taket. Og så skulle han liksom ha utdannelse. Det hadde vært en fet surprise. Så skjønte han at X-Fil er ikke det samme som X-Files. Du må se, jeg kommer igjen ned på jorda. Det finnes ingen aliens. Like sannsynlig som å få ett større øye hvis du drikker eselmens. It makes no sense. Ta med et romvesen. Ta med et romvesen og spis fritert kunerve. Og jeg har på halsen der. Er det en tattis? Lattis. Jeg trodde det var et sugemerke. Finn alle de kvinnelige familiemedlemmene dine ned i en brønn. Jeg drikker bananmilksjekk etter at jeg har tvingt deg til å forgripe deg på din egen sønn. Yeah! Takk! Ace Harding dømte nettopp Cass Bond mot Hayoken. La meg catchphrase til this crazy ass battle. Folk tok av når jeg sa det. Men uansett, Cass mot Hayoken. Drit crazy battle. Faen, hvor skal jeg starte? Jeg hadde skyhøye forventninger mot Cass, liksom. Jeg vet at Hayoken er en dope ass battler. Så jeg visste at han skulle snakke om sjuke morsekodeapparat og whatnot. Men det var drittopp. Første runde, neck and neck, drittopp. Jeg vet ikke hvem jeg skal gi det til der, men altså, der sånn synes jeg... Jeg visste ikke hva jeg skulle forvente av Cass, men han var sånn up in your face, og sånne ting digger jeg liksom. Pluss at han hadde en sånn stil som hvis jeg skulle battle, så hadde jeg vært akkurat samme liksom. Men Cass... Skårte meg litt der liksom, men selv om Hayoken, jeg har han hadde en dritjobb første runde, men akkurat der så var det ganske neutralisert da. Andre runde så var det, Hayoken sa noe dritjobb om at hvorfor skal du
Hvorfor snorter du cola og så vil du gå solo eller et eller annet sånt greier her? Det greiene der fikk meg hilarious. Jeg vet folk har relatert til den dritten her, men jeg er for god for den dritten her. You already know. Så gikk vi videre til tredje runde. Jeg synes det var neck and neck. Jeg synes begge to var dritdope, men når alt kommer til alt, så synes jeg at faktisk at Cast out-edget Hayoken. Kun på basert på at han var hard som faen, og han gikk inn, og han representert det som skister vi ikke har i dag. Det var å være på som faen, og jeg digga det. Så Cast. Så bon. Yo, yo, yo! Don Martin, a.k.a. Martin fra Romsås Writing Crew. Og vi har sett Cast the Bong versus Hayoken. Og det var en crazy battle, og en crazy battle å dømme. Stil mot syke, syke linjer. Jeg må først si at Hayoken har blitt 100 ganger bedre siden jeg så han forrige gang. Men jeg må stemme Cast akkurat, fordi han kommer inn så hardt som han gjør. Harere på en måte ingen av de andre som prøver å være harde her klarer å få til i hele tatt. Så sånn ble det. Roma fra Kim og Roma, vannskap, mannskap. Du kan følge meg på roma.blog.no eller på Twitter, alfakrøll Kai Eriksen. Akkurat sett Cast som går mot Hayoken. Den her sleit jeg sykt med å dømme, altså det var jævlig bra battle. Dødsfett å se Cast tilbake på battlescenen. Jeg håper vi ser mer av han fremover. Denne var jævla jevn. Jeg synes første runden så synes jeg Hayoken egentlig hårfint dro den i land. Andre runden synes jeg Cast tok skikkelig, og tredje runden igjen, der var jeg var skikkelig tvil gjennom hele, og her er det på en måte flow mot syke linjer, for å si det bokstavlig talt. Og jeg tror jeg var den eneste som ga det til Hayoken, men det kunne gått begge veier, jævla jevn battle. Men jeg lot teksten gå foran delivery denne gangen her, litt på grunn av begge to leverte ganske bra her. Så jeg må rett og slett si Hayoken på denne. Freske Fred, opp i kjappa. Cast mot Hayoken. Jævla fett å se Cast igjen, lenge siden jeg har vært med derfra. Så jævla fett, synes det var... Det blir to på en måte helt forskjellige stiler, og det blir jævla smaksak, så jeg har på en måte ikke så mye utovers forhold. Jeg er litt sånn på kanten syke greiene til Hayoken, jeg synes på en måte ikke det er kanskje så funny som andre synes det er. Også liker jeg rappestilen til Cast takke bedre akkurat nå. Så det er bare Cast. Skjønner du det? Får vi en stor applaus for begge to, eller? Ja! Yeah! En vakker dag for norsk hiphop. En awesome battle. Dommerne delte seg med tre stemmer mot en. Vinneren er... Selv om han disser meg, Small! Ja! Yeah! Du har vært døv, tristere enn barnedød, sleik pavens høl. Jeg banker nerds, kikker ass til de pisser blod. Du har mer pinglet enn smørfestemmen til Rissimo.